for deg. Hva er det som skjer nå? Du, nå skal vi starte på scenen, Midnattsrocken i Lakselv. Første gangen min her, så veldig sånn, veldig ståk over hvor fint det er, veldig god service. Og det er bare veldig vakkert der, så jeg koser meg. God sommerjobb. Jo, men jeg skal gå gjennom hele albumet mitt, også nye albumet som heter Kinanda. Så jeg skal spille litt av hvert da, for jeg vet det er mange folk som bare tror at det er bare Habba. Men det er mange, mange fine andre sanger som er der. Så det blir jo mye rap her, det blir det. Og mye dans og sang og bare full fest. Så jeg håper folk er klar for det.